Hva tenker du, ja? Ja, sexy. Politiet står under oss. Velkommen tilbake til city. Følger meg fresh og stilig. Hold kjæft, det er bitch, you need it. Når det kommer i rommet, vær lydig. Ingen grunn til å flakse for meg. For du vet at det lønner ikke seg. Hello? Hello, guys. Hello, TV2, is it you? Yes. TV2, yeah. Yes, TV2 in the building. Yes, TV2 in the building. Hello? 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 You like my drip today? Stay, come out for me. You're a very lazy man. You like my drip today? Show me the drip. Drip, yes. Find a little turn around. It's the drip today. Oh, yeah, hello, the man. Rett. Pulte meg for hver mann sånn. Satan, du pyntet det for meg? Ja, det er bare god hatten. Du, kan vi sitte på med deg? Hæ? Pretty good? Pretty good, yes. Yes, very good car. Very sexy car. Fast car. Yes. And all of that. A very nice motor, yes. 3 liter straight six. Yes. Yes, 320 horsepower. Yes, very good English. 320 horsepower, 4-wheel drive. Very sexy car. V12. Yes. V47,000. V1000. It's 94,000 million horsepower. Vi handler det mann. Er ikke dum da? Ja, det er ikke dum. Hvor befinner vi oss, skulle jeg si? Det er den lokale bilfirma. This is the local... jeg må gå helt bort til skiltet. Vent litt. Der har vi det, vet du. Bilfirma! Yeah! It's pretty good. Pretty good. Yes? It's a pretty hot car, actually. Yeah, it's a very nice car. We are there now at the Drottningsvik. Here is Apotek and everything. And Rune & Blee, yeah, shout out, sponsor him. Sponsor me, Apotek. I can talk with the Mr. Owner if you want to. Yes. Here we go, Vegard. Yes, we have seen the Mercedes here. Ja. He's just going away from us because he's scared because I'm the most known pedophile here. Faen at denne Polo skulle komme foran oss nå da. Apotek, please sponsor me for future drug addiction. Healthcare. Yes, but we live in Norway, free healthcare, man. So, that's true. I mean, not over 18, though. Man, dude. Du må løpe! Hva sa du nå? Jeg må løpe. Hva er man som løpte? Faen. Ja, hva kan du? Vi må finne et sted vi kan være inne, da. Det er jo her inne, ja. Ah, ok. Ok, da, Vegard! Nei, fuck denne bilen. Du, hva mener du? Skal vi kjøre i dag, Magnus? Hva er det for noe? Dette er den livets bil. Ja, ja, det er jo det. Ja, gjør det. Altså, alle biler, så synes jeg faktisk din er finest, altså. Ja, han er ikke sånn. Han er jo ikke dum, da. Nei, tanker. Very nice car. Very nice. Very nice car. Buy it. Yeah.
Tror du nesten det var du som kom kjørende her, ikke? Ja, ja. Det er ikke dum. Er ikke du fornøyd med golfen? Ja, jo, egentlig. Det er jo rimelig bil å kjøre, ikke det? Jo, jo. Ja. Men mamma ser det. Åja. Beiste. Den var ikke dum. Hva tenker du, ja? Ja, sexy. Ja, ikke dum i det hele tatt. Den fargen, åh, den blåfangen der var jo skamlig. Konkurranse, her. Jeg sitter på med golfen, Magnus. Omvis. Åh, se på det beisene da. Oi, heller det. Tenk å få sitte på i dette. Ja, ja. Nei, kanskje litt skitten og sånt da, men det får noe bare bra. Skitten, den er så clean som du får. Ja, ja. Røde striper og alt mulig rart. Åh, jeg helst ikke på en bil. Den er Subaru skulle vært med. Heller. Ja. Er det turbo, eller hva? Ja, ja, turbo-diesel. Turbo-diesel. Jeg heller det. Ikke det samme som Vegard, er det det? Ja, ja, det er vel det samme, bare at dette er 1,9. For det her er 1,9, det? Ja. Ah. Shut up. Ja, ja. Med sånn oljelampe. Det er jo sexy car, da. Ja, ja. Let's go, Magnus. Let's go. Flesland! Ja da. Det er jo sånn sikk lys og sånn, oi. Ja. Og med interiørlys er faktisk ganske nice på den her, synes jeg. Du synes det? Ja. Det er en av de positive tingene med. En av de få. Det er jo manuell, da, altså. Ja. Du får jo bitches, da. Det er jo... Ja, ja. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, hva du tror det er? Det er pussymaskin. Ja, ja. De bare turbo-diesel. Ja, ja. Om de gjør. Oi, ser han du. Oi, oi, oi. Kollisjon. Kollisjon. Oi, oh, heller. Vent da. Det er fin lyd, Anna. Ja, fy. Hva er det han har holdt på med? Ja. Hjelper kompisen sin med å spy. Det er alltid gutter på en lørdag. Lagun Storsenter. Damn. Kommer du! Med litt turbo. Ja, jeg hørte det! Det var sånn... Fy faen. Det er så grovt, det. Det er grovt. Det er så grovt. Åh, her blåser det. Hei, hei! Politiet står under oss. Gjør du det? Ja. Hvorfor det? Det er ikke en fil. Det er korrofil. Det er fete lys på bensinstasjonen. Ja. Altså, Circle K er jo jævlig nice. Kanskje vi har bare skvistet seg mellom båtene her og båtene, da. Du er noe i smål type. Nei, så er det sant. Musikk
Hej då. Hej hej. Hej hej. Jag står minst sikker, vet du. Oh,